Bergen. Men dagen enda ikke over, og neste deltaker imitatoren Yngve. Jeg har holdt på med imitasjon, eller å lage lyder, så jeg vil heller si, så lenge så jeg kan huske, siden jeg var liten gutt. Mor mi ire, så jeg halvt ire, og jeg vil påstå det litt av der galskapen kommer ifra. Jeg håper jeg husker hva jeg kommer til å si. Det det eneste som går gjennom hovedet mitt da. Jeg håper at de har det gøy. Jeg håper de ler. Hei. Hallo. Hva heter du? Jeg heter Yngve. Og hva skal du gjøre her da? I kveld har jeg tenkt å imitere litt for dere. Jeg skal først imitere en fra den siste Batman-filmen. En fra Ringenes Herre, og helt til slutt så blir det noe Kate Bush. Vær så god. Takk skal du ha. Oh, I know you. You're the clown from TV, yeah, the Thursday Club or whatever, yeah. And I thought my jokes were bad. Ha ha he ha he ha. Oh, well, hello, beautiful. You seem nervous. Is it the scars, hmm? You want to know how I got these scars? Well, you see, I attended this thing last year called Norway's Got Talent, and it was one of the judges, I think his name was Jan Frederik, he did this to my face, smiling as he did it, saying, such a waste of talent. We don't have any talent, precious. They don't exist, precious. No, they won't at all. They won't exist. Yes, they won the big bad judges I've seen it on TV. Jeg synes det var veldig imponerende stemmebruk. Det var veldig begavet det du gjorde. Takk skal du ha. Jeg lurer på, hva stemmebånd er det du har? Så klarer alle disse rare lydene. Og du gjorde jo imiteringene veldig bra. Jeg vet akkurat hva du skal si. Det bare helt utrolig! Du kommer på scenen, du gjør de greier, og du leverer! Wow! Du videre i Idol Norske Talenter! Det var ganske mange som har prøvd å imitere meg, og de har ikke klart det. Du er det beste jeg har sett til nå. Det er det bra. Jeg har lyst til å se deg jobbe videre, så jeg sier ja. Mia. Jeg sier ja. Fantastisk. Gratulerer. Du videre. Jeg sier ja. Hvem mest glad, tror du nå? Kate Bush, Gollum eller The Joker? Kate Bush jo høy hele tiden, så må det henne. Ja, det var veldig bra. Ja, det var det. Der tror jeg det mye potensial å hente. Ja.